Orderud-saken, svær mediasak. Men de har jo litt knapt nok ennå begynt å få med seg det viktigste. De sier NRK har kommet på sporet nå etter 10 år. Det var, altså, det hadde ikke noe med arvestriden å gjøre. Fordi noen ønsker livet av Anne Orderud Paus, søsteren til Per og mannen hennes. Han døde to-tre uker før hun ble drept på gården. Han ble trolig forgiftet eller da angrepet med et strålevåpen. Så da er det noe med at det var den våren NATO bombet Kosovo, eller bombet Serbia. Da har du da NATO, etterretningen, Kosovo, jugoslaviske gangstere, hvorav noen var på Orderud gård og trakk i avtrekkeren. Og Per og Veronica er begge uskyldige.